Mange opplever utfordringer med å konsentrere seg om enkelte ting. Mange synes at det er utfordrende å lese lange tekster. Ifølge det nasjonale senteret for bioteknologi og informasjon i USA har oppmerksomhetsspenn vår falt med 25% mellom år 2000 og 2015. 25%, det er mye. Det gjennomsnittlige mobiltelefonbruket ser på mobilen sin 1500 ganger i uken og bruker den omtrent i 3 timer og 16 minutter hver eneste dag. Vår oppmerksomhet er et verdifullt verktøy, og det er små ting vi kan gjøre her og nå for å ta godt vare på den. Hvis du synes det er krevende å lese stille, er du ikke den eneste. I august lanserer vi et nytt tilbud på hovedbiblioteket kalt Dyp lesning. Vi møtes en gang i måneden for stillelesning som varer i 4 timer. I timene dyp lesningen foregår, oppfordrer vi alle å ikke bruke skjerm. Har du med deg mobiltelefon eller PC, kan vi låse den i et sikkerhetsskap. Ta med deg det du vil lese, en roman, tegneserie, diktsamling eller en fagartikkel. Noe å spise og en flaske vann. På biblioteket vil du finne et eget rom, reservert tid, og vi hjelper deg gjerne med leseanbefalinger. Så kom som du er og bli med på et stille eventyr.